Ja, velkommen til værbloggen. I tillegg til noen bilder av hvordan det ser ut her i Merida, så skal vi få med oss været fra Oslofjorden, som Ove tok for et par timer siden. Ja, hva ser dere? Skyer vær. En del mørke skyer. Der er varslet regn. Foreløpig har vi ikke sett noe til det regnværet. Hvis du lurer på hvordan det å ha øresus, så det omtrent som lyden av disse gresshoppene. Sånn føles øresus. Ok, jeg vil en værblogg uten et bilde av San Lasso-akvadukten. Disse trærene vil jo etter hvert bli fullstendig nakne, så vil vi jo se hele akvadukten herifra. Og det går jo mot høst. Det ikke noe svid om det. Det er nok sånn. Mørke, kraftige skyer. Men foreløpig har det ikke kommet noen regndråpe. Merida er på en måte litt spesiell der. Selv om det er i melderegen, så er det veldig sjeldent at det egentlig kommer her i byen nå. Men det er fullt mulig. Og det kan veldig godt være at det regner i Medina. Det pleier ofte være at det regner rett i nærheten. Det trenger ikke være lengre vekk enn det kaller måte. Men så kan det være sol her, selv om du sier at værmeldingen sier regn. Men det er ofte sånn her i Merida, at det regner rett rundt oss. Ja, men på alle kanter. Men akkurat her så er det et sånn solhål. Jeg får håpe for nå sin del at det ikke regner i Medina. Det er stengedagen. Arrangementen i forbindelse med Dia de Extremadura her i Merida tror jeg går bra. For dette, det har som sagt ikke kommet en dråpe med regn enda. Ja, da har vi kommet frem til Bar Baltasar i Sindicales bydel. Det var jo et blått hål der, men så er det veldig mye skyer den veien. Vi får se. Vi skal i hvert fall sitte her på uteserveringen til Baltasar. Vi tar sjansen på det. Det er jo fort gjort å flykte inn hvis det skulle komme noe nede fra den skyen der, for eksempel. Men det er altså sagt en god del blå hål også. Nei, nå skal vi servere i Oslofjorden. Og så tar vi, for de som ikke har sett det enda, dagens e-blogg. Der er det noen kjekke opptak fra Santa Fe. Noen kjekke gjess. God morgen her og vær fra Oslofjorden. Det er ikke jævlig drøbaksundet dette. Så er det litt beregnet i dag. Så sånn er det. Det er sikkert sånn over hele Sør-Norge. Ha en riktig god dag. Ja, da var det de av det ekstra med ordet. Og så dere ser, så er det dårlig vær. Det er til og med meldt regnbyger. Vi hadde jo tenkt å ta denne bobilen på tur til Medina i dag, og så kjøre videre til
Guadalupe og være der en ukes tid. Men det er altså uttrykt for regn i dag, og det er uttrykt for regn fra tirsdag av og hver dag hele uka. Så vi tok heller turen til Medellin i går. Vi har vurdert om vi skal ta en tur i dag også, men jeg tviler vel på det blir. Jeg har ikke fått noe vær fra OE enda. Vi venter litt på det. Hvis vi venter for lenge, så går vi rett til Medellin og ser hvordan det var der i går. Så får dere ha en riktig god Dia de Extremadura. Jeg synes det er trist at det skal komme skyer og regn på selveste Dia de Extremadura. Det kunne vært spart for det. Det har jo vært nok regn i vår. Det regnet jo hele våren. Det var ikke noe vår. Det var akkurat så høsten så var det et helt år. Nei. Jeg håper at det ikke blir regn. Ja, riktig god lørdag og velkommen til bloggen. Ja, det hadde jo vært utgjort hvis det nå virkelig kommer regn i dag, står på Dia de Extremadura. Nå har det ikke regnet her på... Ja, det var noen regnbyger ganske kraftig i begynnelsen av juni. Og det var faktisk en liten regnbyge, jeg tror det var bare cirka en uke før slutten av, altså rundt den 20. juni, var det også en regnbyge. Så det er ikke så lenge siden det har regnet her. Og så hele høsten. For høsten, den varte jo faktisk frem til cirka 10. juni. Det var ikke noe vår i år. Det regnet hver dag omtrent. Så det var jo utgjort at det skulle være regn nå, men akkurat nå er det blå himmel over meg, så jeg vet ikke. Det er varslet et slags løp som skal starte om et par timer. Hvis regnet holder seg vekk, så går vi og filmer det. Det kommer vel som en videoblogg det da. Ellers så hadde vi jo egentlig tenkt å avslutte i Medellin, men under de bambusmattene der, hvis det kommer regn, det er ikke noe særlig kjekt. Dessuten så koster det noen kroner å dra til Medellin også, altså det gjør jo det. Det er ikke det billigste du kan gjøre. Det er mye billigere å gå på Baltasar, for eksempel. Jeg tror du kan gå 5-6 ganger til Baltasar før du betaler det samme som du betaler for en tur til Medellin. Så det er et dyrt sted. Ja, men da får vi vel rett og slett bare vise det vi gjorde opptak av i Medellin i går. Det er vel ikke så mye annet å gjøre. Jo, jeg ser her. Hurra, jeg ser. Der er klipp kommet ifra Santa Fe. Det skal jeg laste ned nå. I know, but so much good. En må gå ut for den andre skal få bra. Det er sånn det er. Det var veldig lite, veldig liten, veldig lite svømmebasseng. En om gangen her. Yeah.
De trodde hvis jeg hadde glemt de. Men jeg hadde ikke det, altså. Jeg hadde ikke glemt dere. Okay. Men det er alt jeg klarer her fra gåsebloggen. Ha det bra, godt folk. That's very good. Oh, that was nice. Can you see you? Ja, det var noe riktig kjekt å se at begge gjessene var der. Jeg vet ikke hvor Ove fikk det for seg at den ene var tatt av udyrene. Han skrev noe det i kommentarfeltet da, og jeg trodde det var noe jeg hadde gått glipp av, men det var godt å se begge to. Kjekke video, takk Knut. Da skal vi til Medellin, og det er fra i går, og det ble nok den siste. Det ble den siste kyllingen. Det blir ikke kylling i dag. Åh, selv om dere faktisk er bortimot blå himmel nå, altså, så sier dere fremdeles værmeldingen at det er uttrykt for regn, og da han ene til bartenderen der han er helt overbevist om at det ikke kommer regn, og det tror ikke jeg heller. Jeg synes det er helt, altså, hvis det meteorologene skulle vært saksøkte for å melde regn på dager der ikke kommer regn, der er jo så mye aktivitet de ødelegger som blir avlyst på grunn av værmeldingen, og så kunne det gått allikevel. Jeg har en riktig god lørdag. Her er Medellin fra i går. Jo, da, amigos. Jeg tenkte det var greit med en videoblogg igjen. Vi var på Medellin i dag. De som har sett værbloggen i dag, de hørte jo at jeg sa at vi hadde tenkt oss til Medellin i morgen. Også på overnatting med bobilen som står bak meg til søndag. Men sånn ble det ikke. Det ble rett og slett, når vi sjekket værmeldingen, tatt vi drog i dag. For i morgen er det faktisk meldt regn. Jeg tror aldri at jeg har sett så mange biler på parkeringsplassen til Noah Sark på stranden i Medellin, Playa de Medellin. Det var rett og slett helt stappfullt, men vi er jo stamkunder der, så det tok ikke så lange tid, så var det en av bartenderene som ordnet oss et bord, så det gikk veldig greit. Så bestilte jeg det jeg sier at det er Ultimo Pollo Esterno, den siste kyllingen i år. Nå, penultimo, sier bartenderen. Penultimo, sier jeg. Hva mener du med det? Nei, han mente jo at de hadde åpent i morgen også. Så det var jo bare å komme i morgen også. Ja, men sier jeg, dere har meldt Jovias. Meldt Jovias i morgen. Ja, det regner, det melder de ofte, sier han. Men det kommer ikke, så dere kommer tilbake. Og så spiser dere den siste kyllingen i morgen. Så dette her er altså deres penultimo. Pollo, sier han, som har selvfølgelig da blitt hyret av nest siste kyllingen. Få se. Det er noe meldt regn da, men hvis han får rett, så tror jeg at han gjør det. Rett og slett tar enda en omgang. Åh, det er bare så fristende å si det når jeg så leser inn disse voiceoverene her nå. At det er så fristende å se denne maten at jeg kunne godt tenkt meg en tur til i morgen. Men i morgen er jo da den dagen de stenger. Det er for øvrig de av Extremadura. Det foregår en del her i byen også. Vi kunne godt tenkt oss å filme, men vi får ikke noe betaling for det. Så hvis det er sol, så han tror han bartenderen, så tror jeg faktisk at vi tar enda en omgang med kylling. Men inntil videre så var i hvert fall dette den siste. Oppdatering, det kommer i morgen eller en dag til passe. Thank you.
Ja, det er bare nydelig der på stranden i Medin. Og den kyllingen er helt utrolig bra. Nå skal vi bare se på været. Sånn som det var litt tidligere i morges. Endret ut og tok noen værbilder. Touch the sky. Ja, det har kommet litt mer sol frem, men det er fremdeles nok så sånn overskyet. Og det skal altså ikke være veldig godt vær fremover. Det er vist slutt på sommeren. Nå kommer... Er det våren som kommer nå? Vi hadde jo ingen vår. Høsten varte jo helt frem til sommeren. Kanskje vi skal ta en potet? Hvis det er ditt mål å bli en kjempe med armer av stål. Så ta en potet, ta gjerne 4-8 til alle. Ja, ta en potet, stek dem og kok dem og spis gjerne skalle. Men ta en potet. Skal du ha selskap, da gir du hver gjest bare poteter, for da blir det fest. Så ta en potet, ta gjerne 4-8 til alle. Ja, ta en potet, stek dem og kok dem og spis gjerne skalle. Men ta en potet. Ta 8 til alle. Ja, ta en potet, potet, potet. Stek dem og kok dem og spis gjerne skalle. Men ta en potet.